Jeg spiller gitar, jeg er visesanger Sonny Myrseth. Og jeg har lyst til å lage noe forsmak av låtene mine. Og så håper jeg at dere der ute hører på min spilleliste, 20+5 spilleliste på Spotify. Så håper jeg at dere koser dere med nydelig musikk som jeg skriver. Håper vi ses på Konserthus Kulturhus klokka 25.